Hei, alle sammen. Velkommen til del to om elektrolyse. Og da jeg fortsetter med elektrolyse av natriumjodid. Og nå vi skal se hvilke to reduksjoner kan forekomme. Det ene det er at hydrogenplusjon i vann blir redusert til hydrogengass. Pluss en i oksidasjonstall, null, så det vil si at det må tas elektron. Og siden det er to hydrogenatomer i O2, må vi multiplisere H pluss og elektroner med 2 for at det blir riktig balansert. Og da hvis vi adderer 2 OH minus for at den er 2 molekyler vann, får vi dette. Pluss 2 OH minus, og dette er 2 molekyler vann. Hvis vi sjekker reduksjonspotensiell fra vann til hydrogengass, det er en E0 ved katoden som er på minus 0,83 volt. Det er den der. Ok? Nå vi skal se at Na pluss kan også bli redusert til natrium. Pluss en oksidasjonstall, null, så det må være et elektron. Og det er veldig viktig å alltid koble tidligere kunnskap til det vi lærer i nåtiden. Hvis vi sjekker reduksjonspotensial ved katoden er på minus 2,71 volt. Høyeste reduksjonspotensial, det er den. Så det er denne reduksjonen som skjer. Så det vil si at vann blir redusert til hydrogengass, og i tillegg det er det vi observerer. Så hva er det vi gjør som oksidasjon? Så oksidasjon, det er 2 i minus, som blir til I2 pluss 2 elektroner, og reduksjon det blir 2 molekyler vann pluss 2 elektroner, som blir til O2 pluss 2 OH minus. Vi hadde en potensiell ved anoden på minus 0,54 volt, og en potensiell ved katoden på minus 0,84 volt. Så reaksjonen vi har, det er 2 vannmolekyler pluss 2 i minus pluss 2 elektroner blir til I2 pluss O2 pluss 2 OH minus pluss 2 elektroner. Setter en strek over elektroner, og da har vi denne reaksjonsligningen. Og selv i potensiell, det er summen av potensiell ved anoden og katoden, og det er minus 1,37 volt. Ok, nå skal vi se en oppgave. Vi gjør et forsøk der vi utfører en elektrolyse av en løsning med KB2-klorid. Vi observerer at det dannes klorgass og kobber. Så klorgass det er Cl2, og kobber det er Cu. Og kobberklorid det er CuCl2. Så i vann vi har Cu2 pluss og Cl minus. Akk. Så nå vi kan se hva er det som kan bli oksidert, og hva er det som kan bli redusert. Klor minus ioner kan bli oksidert til Cl2 gass på denne måten. Men vi har også vann, eller oksidioner i vann, som kan bli oksidert til oksygengass og 4H pluss ioner. Ok. Reduksjon. Cu2 pluss kan bli redusert til kobbermetall, eller H pluss ioner i vann, som kan bli redusert til hydrogen. Gass.
Vi begynner med den reduksjonen. Ok, vi må se på potensialene til disse to reduksjoner. Den øverste, hvis vi går i spenningsrekka, vi får E0 ved katoden, som er på 0,34 volt, mens den andre er en reduksjonspotensiell på minus 0,83 volt. Den høyeste ser at det er KB2 pluss som blir redusert til kobbermetall. Og i tillegg, det er det vi observerer. I den andre, vi observerer av klorminusjoner blir redusert til klorgass. Vi skal finne først potensialene til disse to oksidasjoner. Klorminus til Cl2, så det er en oksidasjonspotensial som er det motsatte av denne reduksjonspotensialen i spenningsreka. Og den er, det blir minus 1,36 volt. E0 ved anoden, så minus 1,36 volt. Mens vann som blir oksidert er en potensiell ved anoden som er på minus 1,23 volt. Så vi ser at denne verdi er større enn minus 1,36 volt, så ifølge dette skulle vann bli oksidert og ikke klorgass. Men vi ser at det er denne som skjer. Så hva det kan være grunnen til det? Grunnen til det, det er at dannelse av oksygengass, og dere kan ikke vite om det fordi dere ikke har nok erfaring, vil føre til at potensialet blir mindre enn minus 1,23 volt. Det er en komplisert prosess, men det er det som er forklaringen. Så da har vi egentlig disse to reaksjoner. Klor minus som blir redusert, og Cl2 pluss som blir Cl minus som blir oksidert, og Cl2 pluss som blir redusert. Så da vi kan skrive hele reaksjonslikning på denne måten. Så vi har 2 Cl minus som blir til Cl2 pluss 2 elektroner. Det er den oksidasjonen, og den reduksjonen blir Cu2 pluss. Pluss 2 elektroner blir til C. Vi legger sammen, og vi får Cu2 pluss pluss 2 Cl minus blir til Cl2 pluss C. Vi har 2 elektroner på begge sider. De teller ikke. Cellepotensial. Da vi har 0,34 volt minus 1,36 volt. Som blir til minus 1,02 volt. Ok. Nå, dersom vi vil utvinne natrium, det vil si danne natrium som metall i ren form, kan vi ikke gjøre en elektrolyse i et vannholdig elektrolyt. Fordi da vil natriummetall reagere sterkt med vann. Så det vi gjør for å unngå dette, vi skal utføre en smelteelektrolyse. Så hvordan skjer det? Vi skal se på det. Men i en elektrolyse av smeltet natriumklorid dannes det natriummetall og klorgass. Og elektrolysen skjer vannfritt, selvfølgelig. Vi vet at det er vanskelig å redusere natrium pluss til natrium, fordi den reduksjonspotensialen er veldig lavt, veldig negativt. Og i tillegg det trenger mye energi for å smelte natriumklorid, fordi det er høyt smeltepunkt. Så i tillegg må vi ha elektroder som tåler denne type varme, og de må være enten i stål eller grafitt. Så hva er det som vi har en katode, negativ pole, og anode, positiv pole. Og så vi har to
utveier. En som gjør at klorgass kan gå ut, og en som gjør at natriummetall kan gå ut. Og så utfører en elektrolyse av smeltet natriumklorid. Så ved katoden blir natrium pluss redusert til natriummetall. Og det er en potensiell ved katoden som er minus 2,71 volt. Det er reduksjonspotensialet fra natrium pluss til natrium. Ved anoden, vi har klor minus, som blir redusert til som blir oksidert, beklager, som blir oksidert til klorgass på denne måten. Og den potensielle ved anoden er det motsatte av reduksjonspotensial i spenningsrekka, så det er minus 1,46 volt. Ok. Så det må være slik, fordi vi må ha to elektroner som blir overført fra natrium pluss til Cl, eller fra Cl minus til Na pluss. Og da får vi til slutt denne reaksjonen. 2 Na pluss pluss 2 Cl minus blir til 2 Na pluss Cl2 pluss 2 elektroner. Og da blir det også pluss 2 elektroner. Vi krysser elektronene på begge sider. Og da 2 Na pluss pluss 2 Na pluss 2 Cl minus, det er det samme som 2 Na Cl, blir til 2 Na Cl2. Det er det som skjer i en elektrolyse av smeltet natriumklorid. Vi kan produsere aluminium ved å utføre en elektrolyse av aluminiumoksid, som finnes i boksitt. Det er en lang prosess, men for å gjøre det så enkelt som mulig, at aluminium 3 pluss ioner blir redusert ved katoden for å danne aluminiummetall i væskeform. Ved anoden blir det oksidioner som blir oksidert til oksygengass. Og Norge produserer ganske mye aluminium ved å bruke elektrolyse. Og det som er viktig også angående elektrolyse, det er hvor mye du får i forhold til den energi du bringer som strøm for å utføre en elektrolyse. Så vi kan regne ut utbyttet i en elektrolyse ved å finne ut hvor mange elektroner som blir overført. Ut fra dette kan vi finne stoffmengde av stoffet som blir fremstilt ved hjelp av reaksjonsligninger. Antall mål elektroner, det er strøm ganger tid, delt på Faraday-konstanten. Vi skal se hvordan vi regner med dette. I er strømmen i ampere, og T er tiden i sekunder. Og konstant Faraday, det er 96486 kulomb per mål. Så vi skal se en eksempel som jeg skal løse i den siste delen av elektrolyse. Takk for meg.